Hei, velkommen til Måsøy, den flotte innmarkskommunen. Med litt over 1200 innbyggere. Her i Måsøy, så har vi et problem. Det er alt for mange menn, og alt for få damer. Det er fordi damene flytter lenger sør, fordi de tror de kan få bedre jobber der. Men jeg skal vise dere for Måsøy er bedre. You see, man made the car. Det er fordi vi har store menn, i forhold til denne Oslo-gutten fra Oslo. Men Måsøy har også flere ting med mennene sine. De er altså sexy. Som dere ser, er det alltid fint vær her i Måsøy. Det kan bli opp til 5 grader i mai. Det perfekte sted å sole seg. Det perfekte sted å sole seg! Se bare her! Ja, i Måsøy, så er det, det finnes ikke bedre steder enn å bli brun enn i Måsøy. Oi! Og det har bare gått en time, og jeg har blitt så brun. Ja, ja, man skulle nesten tro at jeg var i Syden. Ja. I see trees of green, red roses too. I see them bloom for me and you. And I think to myself, what a wonderful world. I see skies of blue and clouds of white, the bright blessed day, the dark sacred night. And I think to myself, what a wonderful world. The colors of the rainbow, so pretty in the sky.